Men det här är ett, och vanligtvis ett stort ämne när du håller på med procenträkning. För det är inskudd i bank och lån i bank är en god del av det som ränte- eller procenträkning brukas till idag. Och det har varit brukt sån i flera hundra år. Inskudd, det betyder att du har pengar stående inne i banken. Och när du har pengar inne i en bank så är det sån att på en måte så låner du pengar till banken. Och då får du renter på de pengarna. Så inskuddet, det är hur mycket du har i banken. Ofta blir det också kallt på kapital. Hur mycket pengar du har i banken. Och så kan du får då renter på hela det beloppet du har inne i banken i löpet av ett år. Så och det kan man få räntefot. Hur många procent ränte som blir lagt till inskuddet? Efter ett år. Så någon gång så skriver man P.A bak. Så det här är en vanlig måte att skriva det på. För exempel 4% P.A. Och P.A där det står för proanno. Eller per år. Så de enkleste oppgavene som har med den renteregningen å gjøre, det er at du har et beløp i banken, og så skal man finne ut, hvis du har en viss rente, hvor mye stiger det til i løpet av det året. Så en typisk oppgave for denne emnet er følgende. Du har 2000 kroner i banken og får 3% rente per år. Hvor mye stiger beløpet til efter ett år? En typisk uppgave. Hur ska man lösa den? Jo, först kan du ju finna ut vad blir 1%. Finn 1%. Och då tar vi 2000 och delar det på 100. För att vi kommer två platser och får 20. Så det är 1%. Så gånger du med räntefoten. Och för det blir kallt för foten, det anar inte. Men sant, så du får då 20 gånger 3. Då får du 60. Och då har du regnat ut räntan. Det här är då de pengarna där blir kallt för räntor. Nu sätter jag pil här så det inte blir missförståelse. Så är det lägg ränta till startbelopp. Då får du 2000 plus 60 är lik 2060. Så det är en typisk uppgave. Det kan också vara att det blir spurt bara om räntan. Hur mycket får du i räntor efter ett år? Så den samma uppgaven kan skrivas om så att det är frågan om hur mycket du räntor du får på ett år. Jag kan
ta et eksempel på en sånn oppgave her da. Du har, eller Per har, eller Kari har, det kan være hva som helst. Du har 4000 kroner i banken med 5% rente. Du vil ikke få en sånn prosentrente i dag da. Det her sies i 2014 i februar. Men den jo per anno. Du har 4000 kroner i banken med 5% rente pro anno. Mor. Mye renter. Får du etter ett år. Og regnemetoden den samme. Finn 1%. Tusen delt på 100. 40. Og så gang med prosenten. Og så gang med rentefoten. Og da du egentlig ferdig med denne oppgaven. 40 ganger 5. Og får 200. Og svaret da 200 kroner. Så her slapp vi å legge det til det opprinnelige beløpet, for den spurte ikke etter hvor mye som var i banken etter ett år. Så. Men hvis vi ser på den første oppgavetypen der, så finnes det en annen måte å løse den på. Og det man bruker da, det noe som kalles på vekstfaktor. Og vekstfaktoren den finner du ut hvis du tar 1 pluss rentefot delt på 100. Og da får vi 1,0 rente som man bruker å si, men noen ganger så kan jo renta være høyere enn det. Så hvis vi ser på akkurat denne oppgaven, så vil da vekstfaktoren bli 1 pluss 3%, det er 3 delt på 100. Så det blir 1 pluss 0,03, altså 1,03. Og hvis vi bruker vekstfaktor, så kan det her oppsette her. Bare når du skal finne ut hva som står i etter et år, eller etter to, så vidt når vi kommer tilbake til det, så kan du bruke denne måten å gjøre det på. Gang beløpet direkte med vekstfaktoren. Så vi tar bare 2000, og så ganger vi det med 1,03. Så ser vi hva vi får. Det skal da bli det her. Altså du skal kunne gjøre hele det opplegget her bare i en enkel operasjon. Og det er det som er vitsen med å bruke denne vekstfaktoren. Ok. Da prøver vi å finne ut hva det blir. 2000 gange 1,03. Og det blir 2060. Så det er jo akkurat samme svar. Klart du kan jo også finne renta hvis du bruker denne metoden, fordi du tar bare da det du finner her, og så trekker du det der greiene ifra. Ok. Du kan bruke den metoden du vil for å finne ut svarene på denne oppgavetypen. Jeg skal lage noen oppgaver nå til deg som du skal prøve å løse selv. Som har med at du har et beløp i banken og en viss rente, og så skal du finne ut hva det øker med, og hvor mye renten blir etter ett år. Og de oppgavene har vi her. Oppgaver.
igjen. Du har 5000 kroner i banken. Hvor mye stiger dette til? Hvis rentefoten er 3%, B 7%. Det den første oppgaven. Og oppgave 2, du har 25.000 kroner. Okay. Hvor mye rente? Etter et år, hvis rentefoten er 4% og B 25%. Ok, de oppgavene må du prøve å få løst. Lykke til. Du får se løsningen etterpå.